Non ce l'abbiamo, ma regole, è tanto da chiazza, ma regole, è tanto da chiazza, ma regole, ma sono le stime. Regole? Ja. Ja. En hvem er Gud for deg da? Jesus. Er det Jesus? Ja. Og for deg da? Jesus. Det er Jesus. Og for deg også? Jesus. For at han skal være mer menneske, og at det finnes dyr på verden, og trær, og frukt, og vann, og levende ting. At man ikke dreper dyr, og ikke jager dyr, og ja. Fordi vi får jo sånn mat av dyr, så det er det beste å ikke drepe dyr. Fordi hvis man dreper en dyr, kjennes det at noen dreper oss selv, fordi dyr har like mye respekt som mennesker. At vi ikke forsøpler, at vi ikke kaster ting på gulvet, at vi ikke dreper dyr, at vi ikke hogger mange trær. Tenker du noe om det, Nidoge? Hva tenker du da? At vi skal ikke brenne huset. Det er noen mennesker vil ha det rettferdig, og noen mennesker vil ikke ha det. Så det er krig og hvem som har rett og ikke rett. Noen ganger kan du si nei, det er feil. Og så kan de andre si jo, det er riktig. Og da er det uvenner. Man krangler og sånt, da blir det sånn uvenner fort. Men man blir jo venner etter hvert. Ja. Hvis man er uvenner og vil være venner igjen, så kan man leke med hverandre. Og hvis venn leker med noen andre, kan man spørre om å være venn. Og etter hvert blir man venner igjen. Jeg begynner å leke. Venner, ferdig. At han gjør mange snille ting mot oss. Hva tenker du? At han skapte alt sammen som er her for oss. Det betyr at han er glad i oss. Han gir oss gode ting, tanker. Nå er jeg sånn, blir lei meg, og så er jeg litt sur og sånn, og så blir jeg glad etter hvert. Når jeg har en uvenn, så hjelper Gud meg til å finne meg nye venner. Når jeg blir trist, og da leker jeg med noen venner, blir jeg glad igjen. Aldri bare sinne på hverandre. Og hvis man er uvenner, må man fort bli venner igjen. Ellers blir man trist. Jeg sa, hvis man tror på Jesus og Gud, det er det beste å gå på kirken.